Persson og Berli var på tredje date. Jeg heter Øystein Eriksen. For 5 år siden grunnla jeg mobilselskapet OneCall for at folk skal kunne snakke bilder med hverandre på mobil. Mange tror at det ikke er mye å spare på nytte mobilselskap, men det er faktisk en god del av dere som bytter til oss er faktisk å be for bilderingene sine. Mange tror også at hvis de bytter til et billig mobilselskap, får de dårlig dekning. Hallo? Hallo? Men det er helt feil. For OneCall er det både billig og du får god dekning. Vi har selvfølgelig fast veldig mange flere. OneCall er billig og enkelt. Bytt til oss du også. Bestill nå på onecall.no. Hva som er tilbake er som vanlig i julekene. Så ofte kunne følge meg oppe som vanlig, og hvert år bidra med noe nytt for å føle meg bedre. Men en venninne tipset meg om noe som hadde fungert for henne. Activia. Activia inneholder akte regularis og forteller til en lungesomforøyelse. Prøv Activia i 14 dager. Er du fornøyd? Noen økte omsetningen sin med flere 100%.